God dag, Stova. Hvordan er humper og klekter seg her, da? Hvem er det, da? Jeg er leseren, da, vet du. Buksbrekeren. Hva? Nei, han er kirurgen her på avdelingen, han. Han er meget dyktig. Han er indier. Hvorfor snakker han nynorsk, da? Det er det departementet som har bestemt, at alle utenlandske leger må beherske nynorsk. Hvis de skal jobbe på en offentlig norsk sykehus, ellers er det utvist. Hvordan gjør det med tarmtufsa di? Hva var det? Det er bare ikke slik at du har at tarmene dine hadde tufsa seg. Hva gjør han? Dundrer det i vommet. Hva gjør han nå for noe? Det er jo legevisiten, han må jo få øve seg. Han skal opp til prøve neste uke, han. Skal opp til prøve? Han har jo besøket 3 ganger. I kirurgi? Nei, nynorsk. Jeg frågar deg om det dundrar, om du har noe dundring og braksing i bommi. Nei, bare litt puttring. Puttring, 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 puttring. Puttring, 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 puttring. Ah, puttring! Puttring, ja. Hvor ofte puttrar den? Jaha, det kan godt puttra litt mer. Og hvordan er blodtrykket, synes du? Det er helt normalt. Det er normalt. Og rævapinna? Hva syner rævapinna? Det betyr termometret. 37,2. Hva gilt? Man må sute omhug og omsyt og omsut før denne sjuklingen her, så at det ikke vet noe. Atotplunder? Hæ? Hva er det for noe? Er det farlig? Nei, jeg tror atotplunder betyr komplikasjoner. Har du kjent noe her i nyrene eller dalstrokka innenfor? I virkeligheten hadde skuespillerne